Altså, Ken Donny, du er en fin type, alt sånn, men du har sparken. Har jeg sparken? Ja, er du klar? Ja, jeg er klar. Det er bra. Så klar jeg kan bli, i hvert fall. Er det våpen? Ja, det er bra. Hva sa du? Ja. Skal du ta klasse 2 nå? Nei, jeg skal i avhør. Å, ja. Lykke til da. Jo, det er mulig jeg trenger, det er mulig jeg ikke trenger. Det får vi se på. Yes. Så kan det gå helt fint. Du kan ta og bli med deg. Yes. Yes, strålende. Her var det en knekt stol, ja. Ja, den knakker i sted, ja, stemmer. Ok. Du har ikke dårlig tid, har du det? Neida, neida. Ja, det er bra. Har du gjort noe spesielt de siste dagene som er vel å bemerke? Ja, skal vi se. Jeg har vært på feil sted til feil tid. Jeg var på pitstopp, garasjen der borte. Og da kom det en mann med navn Ollis. Han virket truende, begynte å hoppe på bilen der. Og da var det noen karer som var litt sinna. De løp etter han med kniv. Jeg var kun til stede. Etter det har Ollis meint at det var min skyld at han ble knivstukket. Jeg bare si fra når jeg kan gå videre. Ja, det går fint. Hei, Sang! Jeg kan ta 2 sekunder med han her, da. Gi meg 2 sekunder. Yes! Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Ok, så først og fremst, du er ikke pågripet. Blir du pågripet, så mister du automatisk jobben. Og det er vel ikke et utfall vi ønsker? Absolutt ikke! Hei, Sam! Hallo, Kent. Hei! Takk for sist. Takk for sist, ja. Har du snakket noe med han Ollis i det siste på telefon eller noe sånt, eller? Han ringte meg tidligere i dag, når jeg tok kurs. Ja, hei, sånn, mister. Ja, hei, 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 hva tror du? Hva er det? Jaså, ja, Ollis. Hva hender nå? Nei, nå sitter jeg på avhør. Du er i avhør, ja. Vet du hva som skjedde i går, eller? Jeg vet nøyaktig hva som skjedde i går. Nei, jeg ble kidnappet i går. Oi, faen. Nei. Nå. Nå kommer, Fedora og maten. Jeg må ikke ringe det opp. Ha det. Ja, hei sant. Jeg spiste opp maten, det var ikke noe problem. Men ja, det. I går, så ble det meg og deg kidnappet. Det var ikke, jeg det vet. Var du som kidnappet meg, din feite med distyrkake. Jeg vet hvem som gjorde det. Han kom og tok meg når jeg endelig skulle få skiftet klær og kjøpt meg en ny hatt. Og så kom jeg ned med en sånn jævla nasalstemme. Det er ja. Nei, jeg klarer ikke å si det, altså. Men det var du og Stig Marvin det. Som kidnappet meg, det er jeg helt sikker på. Nei. Jo, og du vet han hadde maske. Nei, han hadde maske på deg. Ingen som vet hvem som kidnappet oss. Hva er det du hadde bestilt deg til Fedora nå? Hva jeg bestilte? Ja, hva var det du spiste nå? Nei, jeg bestilte en 3-retters med kake, hva heter det? Pusekaker. Og så til hovedfinalen, så bestilte jeg en kebab i Pizza Hut. Og til slutt så hadde jeg en liten cola på siden. Du, din spekkhogger! Bestilte du den 3-retters på avhør, din forbanna idiot! Du vet at det du spiste nå var ditt siste måltid, så jeg håper virkelig det smakte godt. Du! Så. Da ble jeg litt revet med etterhvert, og nevnte noe med at du har nå spist Fedora for siste gang, for du skal i fengsel. Kan jeg bare gripe inn da, et sekund? Ja. Vi tok som sagt en prat i går, Kent. Ja, stemmer. Ja, du ble tatt i en løgn der, sant? Ja.
Jeg anbefaler på det sterkeste at du tar og sier sannheten her. Og hvis vi tar deg en ny lang nå... Ja, ja, jeg skjønner absolutt at jeg ikke skal lyve. Jeg husker som sagt ikke ordrett hva jeg sa. Vi tar og forflytter oss videre til en litt annen politistasjon. Ja, vi gjør det, ja. Det er bedre det at vi står her hvor det plutselig trenger noe annet avhørsom, ikke sant? Ja, selvfølgelig. Jeg forstår godt det. Hvor skal vi igjen? Bare følg det her. Da reiser vi litt nordover. Den er god. Jeg vet ikke hva som skjer nå. Altså, jeg har egentlig lyst til å høre om din relasjon fra du først møtte Ollis, og hvordan det stod til da. Å, det husker jeg nesten ikke. Jeg husker ikke helt når jeg møtte han første gang, men jeg følte første gang jeg så han, så var det ganske grei stemning der, egentlig. Ok. Og så over til de to hendelsene, hvor det har vært, altså i dine, ut fra hva du sier, gjengmedlemmer som har angrepet Olli. Ja, stemmer. Hva er det du tenker... Tenker der er du... Du så fortsatt på det du sier, at du er 110% sikker på at du ikke har noen involvering med disse. Du aner ikke hvem de er, du har ikke sett dem opp, og husk, tar vi deg en løgn nå, så er det... Det ser ikke bra ut. Altså... Nei, jeg... Altså, de skulle... Løpe ut og bank... Ok, vet dere hva? Er faen gjort det igjen. Jeg vet ikke hvorfor jeg holder på slikt, men... Grunnen til at de var på bakrommet der, er fordi... At vi skulle alle overraske... Ollis. Og si... Hei, sånn! Hæ? Altså, jeg skjønner at det her høres ut som en løgn, men jeg står på det. Jeg visste ikke at de skulle komme ut og banke opp han Ollis. Det visste jeg ikke i det hele tatt, men jeg visste at det var folk der. Og jeg sa, nå skal vi ta og skvære opp med Ollis. Hvis dere vil gjemme dere på bakrommet her, og hoppe ut og si overraskelse, eller noe. Ja, og denne overraskelsen, hvilken type overraskelse var det han da? Nei, altså, jeg tenkte at når Ollis ble glad igjen og vi hadde skværet opp, så hadde de kommet ut og sa gratulerer, dere er nå venner igjen. Og du tenker jo da at maskerte personer er riktig til å ta den jobben der? Og hvordan kom de i kontakt med disse, og hvem er disse personene? Unnskyld for at jeg griper inn der, men den høres jo helt renspakket og forbannet idioti å høre på det her. Er det noe du har dratt ut av ræva og vil fortelle oss da? Ja, det her ser kanskje ikke så veldig bra ut akkurat, men... Problemet her, Kent, det er ikke nødvendigvis hva du sier. Det er at du løy oss midt opp i trynet i går. Disse her folkene som liksom skulle overraske han med bursdag, eller hva faen det var du skulle overraske med. Hva er din relasjon til de? Hvordan kjenner du disse? Hvem er disse folkene? Kort og enkelt ønsker jeg svar på det. Hva er disse folkene? Og hva var din relasjon til de? Hva var Ollis relasjon til de? Ollis, han kjente ikke til mange av de, tror jeg. Eller mange av de kjente til Ollis. Ollis har gjort virkelig navn for seg selv her ute, og... jeg kjente et par av de. De var fra pitstop-garasjen, han Johnny, og så var det et par kompiser av han der. Kan du gi meg noen navn på hvem som var... Hvem var det som angrep Ollis? Kan du gi meg noen navn? Nå mener jeg det. Jeg lyver ikke. Jeg er imot lyving. Og når jeg sier nå, så kan jeg med hånda på hjertet si at jeg ikke vet hvem eller hva navnet var. Du, det der kan du bare...
Du må skjønne... Kent, når du først... Nå står du, og du lyver, og du lyver, og du lyver. Du sier først... Du sier først en ting, og så nei, jeg visste det. Dette her var folk... Vi skulle overraske Alice. Du tar vel for faen ikke å arrangere et overraskelseselskap for en person som du har hatt trøbbel med, med folk du ikke engang vet navnet på, eller kjenner. Stoppas, skjønner vel du også? Ja, men tingen er at jeg møtte disse... Eller misforstår vi deg? Det er mulig dere misforstår meg litt. Jeg kjente Johnny, og altså, Johnny var nok ikke en av de som angrep Alice, men... De andre har jeg ikke navnet på. Det er folk jeg møtte samme dag. Ja, men... Gutt, du har levd i 70 år. Hvis du har en feide med en person, du har jo tydeligvis mye trøbbel med Alice. Da finner du ikke et par tilfellige folk. Hei gutter, vi har kjent hverandre en dag. Kan ikke dere bli med og overraske en person her på et bakrom? Det blir kjempebra. Du hører jo hvor dumt det høres ut. Ja, jeg innser at det her høres dumt ut. Jeg skjønner bare ikke hvor du har fått den ideen herfra. Og jeg vet heller ikke om jeg trår på deg heller, for det er bare løgn du kommer med her. Ja, og at du begynner på å stå der og kan faktisk si at du er imot lyging. Du er faen med nesten løgge helt siden denne saken har startet. Nei, vi føler vi har gjort det vi trenger. Når det kommer til vurdering av den saken her. Og for å avslutte helt, så ønsker jeg at om du har noe å komme med, så ønsker jeg at du kommer med det nå som helt avslutningsvis. Ja. Og så altså dine avslutningsord i denne saken da, før vi går videre. Yes. Ja, skal vi se. Jeg vil si at jeg respekterer virkelig absolutt alle her i dette rommet. Det er mye spørsmålstegn til mye av det du har gjort. Og jeg synes du virker som en all right fyr. Jeg tror ikke det er noe særlig vant til deg. Men jeg som politidirektør kan ikke... Jeg kan ikke ha deg jobbete her, rett og slett. Det fungerer på en måte ikke. Kent? Unnskyld. Kan du gjenta siste? Ja. Nei, jeg setter pris på... Tror du er i bunn og grunn, så er det nok en ok man. Men jeg kan ikke... Jeg som politidirektør, jeg kan ikke la deg... Hva som skjer, Kent? Herregud, det er mye blodsukker. Sett deg ned, du. Jeg skal sette meg ned. Vil du altså skal holde den, eller? Skal vi ta det kort, men? Ja. Kenoni, du er en fin type, alt sånn. Men du har sparken. Har jeg sparken? Ja, vi kan ikke la deg fortsette å jobbe her, Kentroni. Og vi kan i hvert fall ikke... Kentroni! Ja, jeg forstår virkelig det. Skal du sitte? Skal du... Hva skjer? Jeg setter meg ned nå. Ja. Bli sittende. Hold fast i stålkanten din. Yes. Yes. Vi kan ikke la deg være jobbende her. Ok, all good. Og det er rett og slett fordi jeg kan ikke ståle på deg, og kan ikke ståle på de ansatte. Det er ikke bra. Jeg kan ikke la deg løpe rundt med våpen etterhvert. Jeg kan ikke la deg delta i situasjoner hvor eventuelle liv står på spill og skarpe situasjoner. Når jeg ikke kan ståle på at du forteller meg hva du har gjort en gang. Det nytter ikke. Og det respekterer jeg. Det må jeg bare si. Ja, det setter jeg veldig pris på at du gjør. Og du har dessverre vært innblandet i alt for mye rart, rett og slett. Diverse greier som ikke er bra, med viten, uten viten. Hukommelsen din er det litt spørsmålstegn med. Deg er det litt spørsmålstegn med. Men du er nok sikkert i bunn og grunn en fin type. Men jeg tror dessverre ikke at politiyrken er noe for deg. Jeg ville heller kanskje vurdert...
og slappet av litt. Skal vi se? Altså, heng på den uniformen. Oi, der må jeg ha bilder. Legg ned den telefonen og trekk ut av stasjonen umiddelbart. Oi, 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 jeg tok masse bilder. Oi! To! Hva er det som skjer? To! Hjertesats! Skal jeg kjøpe noe vann? Hva er helse greiene som lukter? Det lukter salt, skal jeg si. Aha! Hvor er det? Det funker alltid på VK-pasienter. Hva skjedde? Hva låst døren? Vi har... Herregud! Så hadde jeg en som drev og tok bilder og alt det der, så var det... Det var gjennomsiktig. Herregud. Jeg kjente en stikkende følelse i brystet, og så bare svartna alt for meg. Ja. Er det? Ja, du hadde ingen pølse på. Tuller du med meg? Da antar jeg rett og slett at du har fått et hjerteinfarkt. Jeg tror du må ta han opp til sykehuset og ta han fullstendig sjekk, ja. Ta han gjerne med deg. Det der er ikke bra. Ja, tenker du kan bli med oppi, da. Ja, jeg antar at det kan være lurt. Å, herregud, altså. Dæven. Nei, skal ikke miste livet over det her, Nei, ja. Dere redda livet mitt her nå. Det er jeg sikker på. Nei, det lureste valget du kan gjøre nå, det er å følge med han... Else... Han legg... Det skal jeg absolutt gjøre. Få en fullstendig kjekk. Ikke bruk energi på å gi oss noe salut nå, Kent Ranni. Hei, det er Kent Ranni. Heisan, det er Oliver fra Advokat Jul. Oliver fra advokat, ja. Ja. Du, riktig. Jeg ringer for å kondolere på vegne av, skal vi se her, Huang Wing, Huang Mang. Hæ? Hva sier du? Ja, det er en som heter Huang Mang, eller noe, som har dessverre gått bort. Hæ, tuller du med meg? Nei, jeg tuller ikke, mister. Hva? Ja. Jeg skjønner at det kan komme jævla fort, men ja, jeg skulle bare ringe og si at nå som han har gått bort, så har han jo selvfølgelig da litt penger og litt biler som står i hans navn, som han har da skrevet vekk til da deg, Kent Ronny. Han kunne også vare meg. Til meg? Ja, riktig. Kødder du? Jeg tuller ikke. Hvordan kan jeg få de pengene? Du kan få de pengene hvis du bare møter opp på advokat Jul om 5 minutter. Opp med henne! Hva er det som skjer? Jeg stykker det der! Opp med henne! Det er på grunn! Nei, bakken! Kom igjen, stikk! Kom igjen! Men hva i søte salte da? Trådde du på Oliver, eller? Trådde du på Oliver? Jævla jøk! Idiot! Ja, det hadde den ikke klart. Jeg trodde det var det! Hva skjer med Wang Ming? Har du Wang Ming? Jeg vet da faen om Wang Ming er, for faen! Hva helvete! Han setter vennene der! Åh! Deilig! Det er bra dette her! Det er digg! Snakk om action! Hva i helvete er det du driver med nå? Pass deg, hold kjøpten din! Ikke snakk til meg! Du er ferdig nå, Kenneth! Med de jævla trussene dine og med Disney-pulse-kommentarer, det er drittlei! Hold kjøpten din! Jeg... Du veier så jævla mye her, mann! Nei, jeg er jævlig mye kamera selv, jeg lukter jo faen rumpes. Nei, hva faen?
Ok. Å nei. Deilig. Å nei. Dere kommer til å bli tødd. Du har fortsatt sjanse til å slippe meg løs. Hvem faen er kutta dine som har lov til å ta deg? Det er politiet. Politiet kommer til å finne deg. Hvis du dreper meg nå, så kommer de til å ta deg. Du har mistet den jævla jobben din. Ja, men for faen, politiet har jo fortsatt en jobb å beskytte. Nei, det har du ikke. Jeg snakket med dem. De driter i deg til å ta bilder av damene hans, eller hva faen? Hva er det du vil ha? Hører du det pippeløs med deg? Ja, jeg hører det. Ja, hva tror du det er? Det er vel sikkert middagen din. Nei, det er litt av olje som er det... Hva faen heter det? Som er det tusenvis av grader. Jep, skjønner du det, eller? Jeg skjønner. Skjønner du det, sier jeg? Ja, jeg skjønner. Jeg skjønner. Hva faen, du? Hva vil du ha? Hva vil du ha? Jeg har penger. Du har faen ikke dritt. Fattig jævel. Skal ta bildet. Sånn. Ja, har du lyst til å bli med i bildet du også? Moneymaker? Ja. Jep, bli med. Stå litt sånn. Får du til å stå på her, eller? Ok, vel, jeg kan flytte meg litt, sorry. Sorry, det er min bein. Det er my bein. Sorry. Sånn. Dere får meg faen ikke! De brukte tid på å ta bilder, da løper jeg for faen. De brukte tid på å ta bilder. Nei. Nei, faen! Faen! Ok. Beklager. Hva faen, idiot? Det skal ikke skje igjen. Jeg beklager. Hvordan i helvete løper du kjappere enn meg? For faen! For faen av bysje! Forbanna jævel! Idiot! Ta den her da! Au! Tenk deg på det! Faen altså! Idiot! Forbanna kulle! Faen altså! Ok! Ja! Er du ferdig nå eller? Med det tullet ditt? Beklager! Ok, siden dag 1, hva har du kalt meg da? Jeg har kalt deg en god venn! Siden dag 1, hva har du kalt meg? Jeg har kalt deg medisterpulse! Jep! Riktig! Så lykke! Nå, hallo! Even! Even! Ollis kommer til å drepe deg! Ollis kommer til å drepe deg så fort han har drept meg! Nei, jeg gjør ikke det! Jeg elsker Even! Even, hjelp meg! Hjelp meg, Even! Hjelp meg, Even! Han er politi, for faen! Jeg er ikke politi! Sa ikke du at han ikke er der lenger? Jeg er ikke politi lenger! Men han kommer til å snitche så faen! Se på den! Nå vet jeg ikke hvem jeg skal stå for! Even! Even, redd deg selv! Ta Ollis! Slå Ollis! Nei, for faen! Stopp! Jeg vil ikke at vi skal banke hverandre! Even! Nei, okay. Even, redd deg selv! Even, for faen, jeg har jo spurt om du har lyst til å være med! Jeg har ikke gjort dette her uten din! Ordentlig. Even, han kommer til å ta deg! Beskytt deg selv, Even! Beskytt deg selv! Kan jeg ta noe å kjøpe den? Ok, jeg skal være stille! Se på han, Even! Even, ikke tenk! Se på han her da! Han har spittet på meg! Og så har han prøvd å løpe vekk fra oss, han tror vi er noen tullinger! Vi tror vi holder på med shit-business, at vi er noen idioter! Jeg respekterer deg, Even! Er vi idioter, Even? Even, han sier at du skal drepe meg! Du, ja! Nei. Han tar deg så fort jeg er ferdig! Jeg tror han prøver til å dø! Even, jeg kommer ikke til å drepe deg! Jeg kommer til å gi deg penger! Og jeg kommer til å ha noen kontakt med deg! Han bare lyver! Han bare lyver, Even! For faen! Even, ta han! Even, slå han! Han hadde satt meg opp! Han hadde satt meg opp! Even, slå han! Even! På mitt mors liv! Jeg skal la deg gå med penger! Hvor mye penger er det snakk om egentlig? Det har du klokt. Nei, han bare lyver! 50.000! Det er tull! Han har ingenting! Hva faen, altså! Even! Even, redd deg selv! Slå han! Det er eneste måte for deg å komme ut! Nei, for faen, nå skjønner jeg! Stopp! Ok, Even! Stopp! Ok! Nei, beklager, Even! Even! Even, ser du vann gjør? Even! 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 Even, beklager, det her kommer til å gå bra! Sa du vann gjør, Even? Mamma sa jeg ikke skulle flytte til Nyby! Kom igjen, Even! Bare hold ut! Det her går bra! Det her går bra! Jeg kan ikke ta av ringen nå. Halvendø, du tok den! Det går bra. Du knyker på snitten! Det går bra, bare hold trykk på såret, Even. Bare hold trykk på såret. Halvendø!
Kom hit, Even. Jeg skal hjelpe deg. Hva er det du gjør med, Even? Jeg skal få deg ut i sikkerhet. Even, han kommer til å slakte deg i maskinen. Kommer han vekk, hva faen? Hva sa du navnet ditt? Du lovte meg! Even, dette kommer til å gå bra. Du gjorde det riktig. Skal vi se. Hei! Hjelp! Det er ikke! Det er ikke! Det er ikke! Jeg prøver å hjelpe han, Even! Sitt i ro! Tar du han i jern? Jeg holder døra. På jern! Ja, Even! Even! Jeg prøver å hjelpe han! Opp etter veggen der borte! Opp etter veggen! Sikre at etter han! Sikre at etter han! Opp etter veggen! Ollis ligger der inne! Ok, han sto og ranet han ene karen på der. Ja, jeg ranet han ikke. Ja, ja. Vi så begge to. Han sto og ranet. Jeg prøvde å finne telefonen for å hjelpe han. Du kjenner det? Ja. Du mistet jobben fra politiet i går. Ja. Nå står du her og bryter loven. Jeg har 100 vittner. Eller 100 har jeg ikke, men jeg ble kidnappet av Ollis. Han tok meg hit for å drepe meg. Bare spør Even der ute. Og så skjedde det noe at jeg klarte akkurat å komme meg unna. Even gikk til angrep på Ollis for å komme seg vekk. Han var livredd for Ollis. Og så klarte han med et uheld å stikke Even i det jeg skulle stikke Ollis med hans kniv i selvforsvar. Så du stikker Ollis i selvforsvar? Det gjør jeg. Han hadde kniv. Ok. Og når vi søker Ollis, så kommer vi til å finne kniven på han. Det er 100% sikkert. Ok. Du vil også finne en kniv på meg. Ok. Har du blitt søkt? Jeg har ikke blitt søkt. Trenger du helsehjelp? Jeg må se om jeg kan få slått denne kjeven inn på plass etter hvert, men ikke noe kritisk. Ok. Da reiser du. Skal jeg ta søkere? Har du noe annet på deg som jeg ble vitt om? Nei. Altså, nei. Det meste har blitt tatt av Ollis. Han heiv mobilen min ut av vinduet på veien hit, og ja, det var mye. Hva er det som har skjedd? Hvorfor er du her inne? Hva skjedde? Alice, hva? Jeg kjente deg ikke igjen. Ok, men hva har skjedd? Hva er det du har rotet deg oppi nå? Jeg ble kidnappet. Og så, i selvforsvar, så endte jeg opp med å knivstikke en annen mann, og enga en mann. Og det endte opp med at han som kidnappet meg døde, så nå er jeg mistenkt for drap. Vent, ok. Forklar meg helt fra starten av. Så, du ble kidnappet. Var det vittner til kidnappingen? Ja, at det var vittner til kidnappingen, ja. Det var flere vittner. Ok. Hvem var vittner? Abdul, Erik, og så var det et par karer vi nettopp møtte. Jeg vet at Abdul har navnet på dem. Det var venner av Abdul. Ok. Skjedde kidnappingen på et random sted, eller ble du lurt på noe, eller? Jeg ble lurt. Jeg ble ringt av en advokat som sa at han var advokat for Jules. Han sa at Wang Ming var død, og at jeg skulle hente ting jeg hadde arvet fra han. Så jeg møtte jo opp, og der var Ollis og kidnappet meg. Du synes ikke det var litt rart at du skulle ha arvet ting av Wang Ming når du bare har kjent han i noen dager, og jeg har kjent han lenger? Nei, jeg vet, det var det jeg stusset på, for jeg sa først, nei, det her er jo bare lureri. Og så sa han, ja, men da går det videre til Alice. Oi! Kalle? Oi, ja, hold litt av. Ok, var han... Hvem er det som kidnappet deg? Ollis, Toldis, Koldis, tror han heter.